VM i fotball, kommet til en game mode på FIFA, altså, jeg kan jo faktisk ikke la være å åpne pakka. Dere vet da at jeg har en Road to Glory ved siden av, så jeg kommer da ikke til å åpne pakka på den brukeren. Men hovedbrukeren som jeg spiller på ellers, den skal jeg da starte opp i dag. Ja, så dere tenker sikkert at jeg startet opp brukeren veldig sent, men det tar en del tid å redigere, så dere kommer sikkert til å se den her. Jeg vet ikke om den kommer ut før sommerferien en gang i. Nok om det, i dag så skal vi ha Messi, vi skal ha Icon, vi skal ha Ronaldo. Fordi hele 1 million coins skal bli brukt på pakka i dag. Uansett, legg en like for en til 1 million coins World Cup FIFA 18 pack åpning. Nå har jeg ikke mer coins på brukeren jeg har egentlig åpnet pakka med på sånn lenge. Men det var en seer som ga meg tilbud om å åpne pakka på hans bruker, for at i hans verden så har Fortnite tatt litt overhånd da. Så kan vi smashe til med hele 200 likes for den pakkeåpningen. Det har vært helt utrolig. Vi setter i gang. Ok, så først har vi da to gratis pakker som vi bare fikk. Ja. Og deretter skal vi da gå inn på de 1 million coinsa. Så yes, i dag så kan jeg ende opp med mange gode spillere. Ok, vi kjører i hvert fall på med første pakke. Det der er ikke så veldig bra. Spørsmålet er hvem det der er. Åja, det er han, ja. Og enkelt spillepakka, jeg tror jeg bare skipper han. Ja, tror ikke jeg skal angre på det valget, nei. Ok, så jeg kommer da bare til å vise de gode pakka nå, eller altså, jeg tror jeg kommer til å vise bare boardsa. Resten gidder jeg faktisk ikke å vise, for at, ja, altså, tror det er god idé å bare holde med til boardsa, jeg. Kom igjen. Oh, yes, board. Nice, det var første pakke faktisk, så no cut. Der ja, Spania, spiss. Costa. Ja, Rodrigo. Ja, ja. Yes, board igjen. Come on. Det var bare en flere der. Hvem er det? Spansk, spiss, Costa. Og det må være en samme. Haha, Rodrigo. Rett til trade-pilen på det. Eller sånn duplicate-greier. Neste pakke. Ja, da, board. Come on. Please. Okay. Må trolle meg, vet du, EA. Tusen takk. Han Bernardo Silva, det. Oh, yes, board. Come on. Det var bare en der. Hvem er det? Please. Portugisisk. Jeg ble faktisk irritert i. Ja, da, board. Come on. Please. Åh, må du! Please, da, EA. Det her er ikke snilt. Come on, da. Ja, da, ny board. Come on. Serbisk. Hvem er det? Matic. Matic. Feisha, ja. Board igjen. Come on. Fransk. SM. Oh, Pogba. Selvfølgelig, så er det Rabi også, vet du. Åh, du er RV, du. Du, Lamela. Messi-trollen. Heldigvis så er det ikke Bård, da, men... Vet du hva? Jeg tror jeg går for sånn der kamerapack. Kamerapack, please. Get a nice player. Get the board. Ok, come on. Portugisisk. Spis. Ikke. Det er pause! Og det er Ronaldo! Ronaldo allerede! Ronaldo! Jadda! Jadda! Det er så deilig! Det er et fantastisk syn! Yes! Deilig! Hoho! Nei, nå må vi slippe meg litt løs her. Jadda! Ja! Det er så god følelse. Det er så god følelse. Ronaldo. Ser man det, ja. Et veldig uvanlig syn etter min mening. Neste pakke da. Back to back noe bra. Ok, de har fått board. Det er to board-spillere. Come on. Sveit. SM, nei, sjaka det. Det er ikke godt nok. Ja, oi. Nei, glem det. Hva gav av det, da? Satser på en Hongminsson. Ja, da, board. Come on. Please. Yay. Hvem er det? Lozano? Ja, selvfølgelig så er det ikke Lozano. Ny board, come on. Er det en god en? Please. Nei. Ikke Kristensen, da. Come on. Ja, da, board. Come on. Kolumbiansk, RM. Ok, en Cuadrado. Ja da, board igjen. Come on, please. Luka. Luka, Modric. Come on. Nei, Rakitic. Walkout, men... Ja. Er det, board igjen. Come on, please. Fransk. RM. Dembélé. Nei, Taubin. Ny board, come on. Det var to inni der. Come on, please. Brasiliansk, keeper. Allison. Ja, ok, 84 rate da, altså det er faktisk en viktig og solid keeper. Come on, ja da, board, please, let's go. Let's go, spansk keeper, De Gea. Nei, det er sånn kort pause da, Kepa. Ja da, board, fransk, CM. Pogba. Ey, Pogba, 86 rate da.
Det der er jo faktisk ganske bra da. Men skulle gjerne vært 88. Men ja ja, Pogba, det er en god spiller. Det er en god spiller. Ok, så langt Ronaldo og Pogba. Solid. Come on. Ja ja. Ja ja. Ja. Oi, det var tre faktisk. Tre balls. Come on. Belgisk CB. Ah. Aldebereld. Ok, 84. Det er greit. Det er greit. Come on da. Please. Tysk. Ok, Götze. Ikke Özil, nei. Board. Come on. Tysk. Keeper. Neuer. Neuer. Ja da, Neuer. Det der er solid. Åh, Manuel Neuer. Der har vi en solid keeper. Vegg. Murstein. Neuer. De Gea. Nei. Let's go. En board. Come on, please. Modric. Nei, Mandzukic. Ah, ja, ja. Men det er for noe da. Come on. Nei. Joamare. 84. Ah. Come on, please. Vær så... nei, nei. Jeg skal slutte å bli trollet av den der portugisiske, altså. Jeg har allerede Ronaldo. Hvorfor skal jeg prøve å få en ny? Jeg skjønner ikke helt hva tankegangen min er der. Plutselig så får jeg plutselig en ny Ronaldo, og så hadde jeg fått ball. Jeg blir trollet hver gang, vet du. Altså, det nytter ikke. Det er så mange portugisiske og argentinske. Fransk. SM. Ja, vi har allerede Pogba. Ikke... nei! Pogba igjen! Det er en god spiller, men vi kan ikke bruke han for at vi allerede har en. Come on, jeg... come on. Jeg blir trollet hver gang, jeg. Brukt opp 300k nå. Jeg har fått board. Come on. Hvor kan det være? Belgisk. CB. Nei. Får i hvert fall ikke han samme igjen. Ok, så nå bytter vi da inn den her ikonpakka. Vi har nok, så da satser vi på at vi får en god ikon. Bare en offensiv, ikke en sånn defensiv. Come on, please. Vær en god en. Spiss, Hernandez. Ja da, det er faktisk Hernandez. Funker bra ved siden av Ronaldo. Tror jeg at det. Jeg har ikke testet det før på Ultimate Team en gang. Så det der er en spennende spiller og en, ja, en god pakke. Solide stats. 3 star, 4 star. Ok da. Solid pace, det må han ha. Ok, vi fortsetter med disse her pakkene. Spiss, Costa. Nei, Aspas. Ja, i hvert fall ikke tredje Rodrigo. Hva var den der glitchen der? Var det noe bra? I hvert fall en board. Come on, det er en start. Det er en god start. Nei. Ikke Luis Nani der, da. Hei. Dansk SM. Koke, 85. Ok, greit. RB. Er det... Hulk, ja, ok. Han der har faktisk lyst til å teste ut, for at... jeg elsker denne spilleren der. Spesielt team- og season-kortet. Det var helt rått. Men dessverre så dro hun til Kina. Eit, yay. Ja da, board. Come on. 3 boards. 3 flares. 3... CB. Korsjelny. Varan. Det der er faktisk veldig bra. 84 i pace. Ja, board. Come on. Nå begynner det å bli lei for at man har satt der lenge uten pause. Nei, uten en god en. Hvem er det der? Boom. Lima. Hvem er Lima? Få en god en da. Kunne ikke det vært... nei, Busquets hadde ikke vært bra uansett. Ja, board, come on, please. Tysk. Hvem? Nei, det er Götze igjen, det vet du. Ja, board, come on. Jeg vil ha en god spiller. Nei. For en Schnersti, der trodde virkelig det var en Lewandowski, men... nei, det var det ikke. 7.5k pack. Let's go. Ja, nå får vi Busquets med 40 pace. Det var faktisk på prikken også, det var 40 pace. Det er svagt. Nå har jeg brukt en 500.000. Okay. Yes, det var... come on, vær en god en. Messi! Ja da! Jeg ventet så lenge her. Jeg tenkte Di Maria, men han spilte på andre siden. Det rimte, og det er en så dårlig joke, men... en Lionel Messi! Så deilig det er. Messi og Ronaldo. Og en Neuer og Pogba 2x2. Nei, den her pakkeåpningen er faktisk veldig bra. Selv om jeg har suttet her ganske lenge og brukt 400k, så en solid spiller der, Lionel Messi. Hummels også! Han linker noe perfekt med Neueren vår. Så det der er en... det er faktisk en av de bedre pakkene jeg har sett så langt. Send meg et bilde hvis dere har fått bedre spillere, altså, fordi den komboen der er dødelig. Board, ja, come on. Spansk, RB. Hvem er det? Er det Carva? Nei, det er Aspi Kueleta. Altså,
Godin får ikke bruk for den for at de har så god bekkerekke og keeper og alt mulig. Nå har jeg så lyst på en spiller som er god. Nei, det nytter ikke. Eller jo! Det er Aguero, det er faktisk lite dårlig. Han linker med Messi vi har, og lite dårlig, det er et fint ordbruk. Ordvalg, mente jeg. Ok, come on. Vær en god en. Vær en god en. Spiss igjen. Ja, det er... Icardi, ok. Bård igjen. Raheem the Dream. Solid. Hva er det noen andre her? Jimenez, Carrasco. Eip. Bård igjen, come on, please. Frans. Spiss. Mbappe. Oi, det er faktisk Mbappe. En solid spiller. Så hvis vi får linka den opp på en eller annen måte, så kan det der være en solid spiss vi kan ha i laget vårt. Bård igjen, come on. Spiss. Da begynner jeg å bli møkk lei, ass. Spiss! Drit i dag, jeg! Come on! Ikke da! Det er ikke noe morsomt. Ikke Cavani. Kolumbiansk, hvem? James Rodriguez! Der ja, der har vi VM-magikeren for 4 år siden. James Rodriguez. Mål igjen. Brasiliansk, keeper. Ja, vi trenger egentlig ikke... Nei, vi trenger ikke Ederson. Martial og Costa. Det er absolutt ikke dårlig det der, altså. Bård, man, nå vil jeg ha noe bra nå. Ikke fått noe bra på lenge. SM. De Bruyne. Nei, det er Blaney. Bård igjen, come on. Tysk, RM. Müller. Det er faktisk Müller. Ikke dårlig. Tror ikke han er walkout, men ja. Ja. Fransk. CB. Varann. Ok, om TT. Solid. Nei. Nei. Gomez 84. Ok, Di Maria. Neida. Fransk. SM. Ja, det er en Rabiot igjen. Peace. Pols. Glick. Han er faktisk så ekstremt dårlig. Yes, board igjen. Come on. Nei, nå begynner det å bli dritlei, ass. Salah! Yes, Mohamed Salah! Ok, nå er jeg ikke lei igjen, fordi at det der er en fenomenal supersub som jeg bare elsker å spille med. Altså, jeg har hatt 2 Player of the Month-kort av han, og... Ei, Salah, det er en klassespiller. Fransk, CB. Ja, nå har jeg fått mange av de der. Korsjelny, der har vi i hvert fall alle 3. Come on, board! Board! Tysk, keeper, Neuer. Neuer? Neuer igjen! Nei! Ja, det er en solid pakke. Ward... Nei. Thiago Silva. 86, altså. 88, han skulle vært det. Paulinho, altså, han er høyere rating, men hvorfor er han bak der? Altså, det er faktisk en ganske god pakke. Paulinho kan linke med Messi også. Ikke det at de får perfekt link, men solid. Come on. Please. Nei, jeg skal bare slutte å bli trollet. Det er portugisiske flagget. Vi har allerede en Ronaldo, så vi trenger den ikke. Polsk. Det er polske flagget! Yay! Jeg vil ha Lewandowski. Come on. Fransk. Spiss. Mbappe igjen. Lacazette. Ok, får ikke bruk for den da. 7,5. Pakett. Vi skipper vi av, for da gidder vi å se på at det styrer. Carvajal og Costa. Eit. Bård, vi skipper. Vi orker ikke å se på animasjonen. Courtois! Det der er faktisk ganske bra, det. Vi har da Neuer, så vi, får ikke bruk for den, da. Nei, nå har vi bare 200k igjen. 800k bruk, det er faktisk ganske sjukt. Bård igjen. Come on. Brasiliansk. Spiss. Firmino, Bobby. Nå har vi Firmino og Salah. Prøv å putte den i et lag, da. Come on, nå mangler vi Mané. Please, få Mané, da. Få Mané! Nei, Tyskland. Spiss. Werner. Ja, ok, Werner. Supersub, kanskje, for at de har allerede mange spisser. Belgis. CB, vi har fått alle de der. Ja, vært tungen tredje gang. Så vi da disse her, gjorde noen SPC sånn kjapt, så da har vi, gjort oppstartsfasen på SPC, tror jeg. Så please, for en god en. Ja, Sveits, vi har fått mange av de der. Ja, en ganske så dårlig pakke. Dessverre. Da vi da den 81+, burde egentlig være ganske decent det. Kan vi få en god en? Come on, please. Nei, fransk, jo. Altså, vi har fått de meste av de franske der. En Dimitri Payet har vi ikke fått, men...
dessverre så får vi ikke bruk for den. Kan du være en god spiller her da? Øsil? Altså, det er faktisk ikke dårlig. Jeg vil ha en god spiller nå. Please, come on da, EA. CB, det er faktisk ganske bra. Boateng! Nice, da har vi faktisk en makker til Hummels. Så det er ikke en dårlig pakke. Skulle hatt en Kimmich for å linke til Ørebekken, og så sitter den. Du får mange duplicates nå. Åh, igjen. Sané, altså tredje gangen. Nei, nå har vi bikket under 100k, ass. Det er ikke så veldig bra. Come on. Hvem er det? Kjellor? Kjellor Navas, får ikke bruk for den, men håper da på at det kommer noen SPC-er. Trenger virkelig flere SPC-er, ass. Please, come on. Nei, ikke det igjen. Altså, nei, Jimenez, altså. Nå har jeg suttet her lenge, ass. Fy søren. Nei. Tredje pitch-check. Come on, board. Ja da, skip. But I cannot see, I'm legally blind. Ronaldo! Nei, vi har det allerede. Hvordan så han ikke med en gang? Altså, vet du ikke hva jeg skal gjøre nå? Ok, bare ikke reagere på det jeg kommer til å gjøre nå. Ha det bra. Sorry for de som ble påvirket der, men ja. Ok, nå er det en av de siste pakkene der. Back to back Ronaldo, se for dere det. Nei, det gjør vi ikke, men jeg har fått mange tysker, Khedira. Vi har ikke en god STM enda, så det er en god spiller, men det var en kan da. Eller jo, kanskje vi har en Khedira. Ja. Kompani, da har vi den tredje Belgia midstopperen da. Nei, nå har vi ikke mer coins. Nå har jeg suttet her i litt for lenge, egentlig. Ellers så bare sier jeg takk for meg. Legg en like, kommentere, og så snakkes vi senere. Ha det bra. Solid. No more, got to be done.